Nå sitter jeg her i en nydelig sofa fra Home Factory. De lager sofa, stole og pude i lin og velur. Det kan være veldig fint å mikse lin og velur. Når du har lin, så får du litt det der litt stramme maskuline, sammen med veluren, som er litt mer sånn romantisk og lett.